Hei og velkommen til video nummer 3 i vårt norsk sommerkurs. Denne videoen er en del av vårt kurs som hjelper deg med å lære norsk på en praktisk måte. I dag skal vi se på hvordan man handler i forskjellige butikker i Norge. Husk å bli medlem av vårt kurs for å få tilgang til flere videoer og ressurser. La oss starte. Situasjon 1. Handling i matbutikken. Hei, kan du hjelpe meg med å finne fersk koriander? Hei, ja, fersk koriander finner du i grønnsaksavdelingen, rett ved siden av tomatene. Takk. Jeg leter også etter noen glutenfrie produkter. Har dere det? Ja, vi har en egen hylle med glutenfrie produkter. Den er ved siden av brødavdelingen. Perfekt. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig. Gi beskjed hvis du trenger mer hjelp. Hei, vil du ha en pose? Nei takk, jeg har min egen pose. Vil du ha kvitteringen? Nei takk. Ha en fin dag. Takk, i like måte. La oss se på noen viktige ord. Fersk. Ny eller nylaget. For eksempel, fersk brød betyr nybakt brød. Grønnsaksavdeling. Del av butikken med grønnsaker. For eksempel, jeg kjøper tomater i grønnsaksavdelingen. Glutenfri. Mat uten gluten. For eksempel, jeg trenger glutenfri pasta fordi jeg ikke tåler gluten. Hylle. Et sted hvor varer står. For eksempel, melken står på hyllen. Brødavdeling. Del av butikken med brød. For eksempel, jeg kjøper brød i brødavdelingen. Kasse. Der du betaler. For eksempel, jeg står i kø ved kassen. Tilbud. Rabattert pris. For eksempel, det er tilbud på jordbær i dag. Kvittering. Papir som viser hva du har kjøpt. For eksempel, jeg fikk en kvittering etter å ha betalt. Kurv. Beholder for varer mens du handler. For eksempel, jeg bruker en kurv når jeg handler. Handlevogn. En vogn for å transportere varer i butikken. For eksempel, jeg bruker en handlevogn når jeg handler mye. Situasjon 2. Handling i klesbutikken. Hei, jeg ser etter en vinterjakke. Har dere noen anbefalinger? Hei, vi har nye vinterjakker. De er på venstre side av butikken, ved prøverommene. Takk, kan jeg prøve denne jakken? Ja, selvfølgelig. Prøverommene er rett der borte. Supert, jeg tar denne med til prøverommet. Jeg liker denne jakken, men den er litt for stor. Har dere en mindre størrelse? Ja, vi har denne jakken i en mindre størrelse. Jeg skal hente den for deg. Takk, jeg ser også etter bukser som passer til jakken. Har dere noen forslag? Ja, våre nye bukser står rett overfor jakkene. Jeg kan vise deg noen populære modeller. Flott, jeg vil gjerne prøve disse buksene også. Disse buksene passer fint, men jeg lurer på om de finnes i en annen farge? Ja, de buksene finnes i flere farger. Vi har dem i svart, blå og grå. Jeg tror jeg vil ha de grå buksene. Hva er prisen på disse buksene og jakken?
Jakken koster 1200 kroner og buksene koster 600 kroner. Vil du kjøpe dem nå? Ja, jeg tar begge deler. Takk for hjelpen. Ingen problem. Bare si ifra hvis du trenger noe mer. La oss se på noen viktige ord. Vinterjakke, jakke for vinteren. For eksempel, jeg trenger en varm vinterjakke, prøverom. Rom hvor du kan prøve klær. For eksempel, jeg prøver kjolen i prøverommet. Anbefaling. Forslag om noe som er bra. For eksempel, jeg trenger en anbefaling for en god bok. Størrelse. Hvor stor eller liten noe er. For eksempel, hva er din størrelse? Farge. Rød, blå, grønn, og så videre. For eksempel, jeg liker denne jakken i blå farge. Pris. Hvor mye noe koster. For eksempel, hva er prisen på denne jakken? Modell. Type av et produkt. For eksempel, dette er en ny modell av jakken. Utstilt. Vist fram i butikken. For eksempel, den nye kolleksjonen er utstilt. Populær. Noe mange liker. For eksempel, denne jakken er populær i år. Kolleksjon. En gruppe klær som designeren har laget for en sesong. For eksempel, den nye kolleksjonen er veldig fin. Bytte. Å returnere noe for å få noe annet. For eksempel, kan jeg bytte denne jakken til en annen størrelse? Salg. Når butikken selger varer til lavere priser. For eksempel, det er salg på vinterjakker denne uken. Rabatt. Når du betaler mindre enn full pris. For eksempel, jeg fikk 20% rabatt på buksene. Situasjon 3. Handling i elektronikkbutikken. Hei, jeg trenger en ny laptop til jobb. Kan du anbefale en modell som er god for programmering? Hei, ja vi har flere modeller som er gode for programmering. Her er en med god prosessor og mye minne. Det høres bra ut. Har den også god batterilevetid? Ja, denne modellen har opptil 10 timer batterilevetid. Perfekt for lange arbeidsdager. Fantastisk, jeg tar den. Hva med en mus og et tastatur som passer til? Vi har flere sett med mus og tastatur som er gode for jobb. De finner du på hyllen ved kassene. Takk, det skal jeg sjekke ut. Her er det noen viktige ord å lære. Prosessor. Del i datamaskinen som gjør den rask. For eksempel, en god prosessor er viktig. Batterilevetid. Hvor lenge batteriet varer. For eksempel, denne laptopen har lang batterilevetid. Minne. Plass til å lagre data. For eksempel, denne laptopen har 16 gigabyte minne. Programmering. Skrive kode. For eksempel, jeg jobber med programmering. Kapasitet. Hvor mye en enhet kan lagre. For eksempel, denne harddisken har stor kapasitet. Situasjon 4. Handling i bokhandelen. Hei, jeg ser etter en bok om norsk historie. Har dere noen anbefalinger? Hei, ja vi har flere bøker om norsk historie. De er i hyllen merket, historie, midt i butikken. Takk.
Har dere også noen gode ordbøker for å lære norsk? Ja, vi har flere ordbøker. De finner du i språkavdelingen, ved inngangen. Supert, jeg skal ta en titt. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Lykke til med læringen. Her er noen viktige ord. Bokhandel. Butikk som selger bøker. For eksempel, jeg kjøper bøker i bokhandelen. Historie. Studie av fortiden. For eksempel, jeg leser en bok om norsk historie. Ordbok. Bok som forklarer ord. For eksempel, jeg bruker en ordbok for å lære nye ord. Rekke. Gruppe av ting plassert sammen. For eksempel, det er en rekke bøker på hyllen. Språkavdeling. Del av bokhandelen med språkbøker. For eksempel, ordbøkene er i språkavdelingen. Forfatter. Person som skriver en bok. For eksempel, jeg liker bøker av denne forfatteren. Sjanger. Type bok eller film. For eksempel, min favorittsjanger er krim. Kapittel. Del av en bok. For eksempel, jeg har lest 10 kapitler. Situasjon 5. Handling på apoteket. Hei, jeg trenger noe for hodepine. Hva kan du anbefale? Hei, vi har flere typer smertestillende. Paracetamol er vanlig og bra mot hodepine. Takk, jeg lurer også på om dere har noen vitaminer for å styrke immunforsvaret. Ja, vi har flere typer vitaminer. De er på hyllen merket vitaminer og kosttilskudd. Takk for hjelpen. Ingen årsak. Ha en fin dag. Viktige ord. Hodepine. Smerte i hodet. For eksempel, jeg har hodepine og trenger smertestillende. Vitamin. Næringsstoff viktig for helse. For eksempel, jeg tar vitamin C. Smertestillende. Medisin mot smerte. For eksempel, paracetamol er smertestillende. Immunforsvar. Kroppens forsvar mot sykdom. For eksempel, sterkt immunforsvar beskytter mot sykdom. Kosttilskudd. Produkt med ekstra næringsstoffer. For eksempel, jeg tar kosttilskudd for mer energi. Paracetamol. Type smertestillende medisin. For eksempel, paracetamol hjelper mot smerte. Bivirkning. Uønsket effekt av medisin. For eksempel, noen medisiner har bivirkninger. Pakke. Beholder for medisiner. For eksempel, medisinen kommer i en pakke. Flott arbeid for i dag. Dagens oppgave finner dere i beskrivelsen. Ha en flott dag og vi sees neste video.